CC arbeider for å styrke og samle det tsjetsjenske samfunnet over hele verden. Vårt mål er å bygge et sterkere samfunn gjennom kultur, samarbeid og engasjement. Du kan støtte dette oppdraget ved å bli medlem. Velg planen som passer deg best. Bronse, sølv eller gull. Med bronse for kun 5 euro i måneden får du tilgang til kurs i tsjetsjensk og arabisk, samt hjelp med CV og jobbsøknader. Sølv til 20 euro i måneden inkluderer alt som er med i bronse, pluss rabatter på språkreiser, foto- og videoredigering, samt webdesign. Og med gull for 10 euro i måneden får du alt som er med i sølv, i tillegg til oversettelsestjenester, tolking, visumbistand og hotellrabatter. Alle inntekter går direkte til å støtte CSS's arbeid for samfunnet. Bli med oss, sammen styrker vi samfunnet vårt.